Oi. Her har jeg hørt han. Underfall. Det er så. Vi har en bil som kjørte i svært høy hastighet nordover på Juni Drive West, under 5 og UP 3-3 tar på jakta over. Out. Bilen har kjørt forbi flere rødlys og det ser ut som bilen ikke ønsker å stoppe for politiet. Fortsetter vestover på, nei, østover på Topa Street, over. Hadde høyre på feil fot avgjørende. Krasje med faen bilen. Nekte fortsatt å stoppe. Så er bilen tatt til venstre. Ja, høyre kjører inn, du kjører i hånd. Ja, hørt. Bilen tok videre nordover. Tatt. Her videre nordover på Frankfurt. Oi. Så bilen har kollidert. Ja, det er positivt. Kollidert her i krysset ved Frankfurt Avenue og Nickel Street, over. Nå leier en UP 33. UP 33? Ja, da ser det ut som vi trenger helsepersonell på stedet. Ja, det er mottatt om den skal sende med oss. UP 33, den vil jeg. Ja, er det behov for brann på stedet? Ja, positivt. Personen er bevisstløs. Ja, det er noe. Ja, 0-1 hele dere, 3-0-1. Hele dere, 3-0-1, svarer. Ja, kunne du bistått på bilkollisjon på Frankfurt Avenue? Ja, bilkollisjon på Frankfurt Avenue. Det er hørt, har du noe kryss i, så vi kan prøve å låse henne? Ja, det er krysset på Nickel Street. Frankfurt Nickel, det er hørt, hele dere har satt kursen. Ja, 01, det her er brann 2-4. Oi. 01, svar. Ja, nå er jeg på vei til ulykkesstedet. Oi. Out. Null 1, heli dock, 3-0-1. Null 1, svar. Ja, vi er på stedet. Får dere sperre av så vi kan lande? Ja, det er positivt. Hele motorveien skal være sperret av nå. Ram 2-4 på stedet. Hatt.
Ja, UP33, da er også Viking bestilt i sted. Oi. Out. 01, Helidog, 301. 01, svap. Ja, da tar vi av i ulike stedet, setter kursen for sykehus. To personer ombord. Out. Ja, vi er på 3-3, har du åpnet veien igjen. Jeg hadde hørt det, Anne. Det er en heli doktrin. Nå er det en svar. Pasient er allerede på sykehus, og vi sendte kursen tilbake til helipan. Ja, det er hot. Nå er det en UP33. UP33. Ja, da er personene tatt med til sykehus. Ulykkesstedet er rydda. Mangler bare at Viking tar med seg bil. Det er mottatt.